står vi her med Elin Flatevne fra Skaun, og du har med deg en hest som heter BB Terje T. Hva kan du si om den? Stammen på den er... Det er modig og sterkere hun. Ja. Han er helbror til en BB Petter, er noe sterkere, og ja. BB Marit B. Så da skjønner du har forhåpninger? Ja, jeg har nok det. Jeg vet ikke hvor lenge jeg får beholden, da, for det er flere som er interessert i den. Ja, ja. Jeg håper den kommer til folk som tar vare på den da. Ja, særlig ikke at noen som ikke kommer til å ta vare på den. Nei. Men hvordan er det langt dere kommet med hesten da? Vi kjørte 8 ganger før slett, og nå har vi vært for 10 ganger etter beite. Veldig trivelig, snill hest. Ja, hvis du så du kjørte i banestad, det gikk kjempefint da. Ja, det var datteren min som kjørte da, i banen. Og fikk prøvkjøre i går, og så kjørte jeg i dag da, ellers... Hvis du ikke selger den, hva tenker du da? Nei, jeg må nå trene, men problemet med meg er vel at jeg er alt for snill, så jeg kommer meg ikke ut i noen store løp. Jeg hamner bare på lokalkjøring. Da får du følge opplegget av Gunnar da, ja. Så forskjeller litt rand. Vi får ikke kjøre så mye trap, vi har mye bakker og sånn ja. Da, men vi kjører noe styrke, så vi får jo på milen. Ja, det høres bra ut. Ja, ja da får jeg bare ønske deg lykke til. Tusen takk. Ja. Jeg heter Berit Brennås og bor i Skaun. På en liten gård som heter Røslia. Dette er en røslig arven. Han er sønn av en Åsa-jerven og av Kosturi. Hvor langt er det kommet med hesten? Han har vært for vogn 12-13 ganger, tror jeg. Ja. Dere kjørte nå, det gikk veldig fint, så ja. Vi da. Ja, du så det. Ja. Ja. Men ellers, sånn, fra begynte med, har han vært grei å temme av? Han har vært litt lett i framhengen, ja. Men nå går det veldig godt. Ja. Godt å beite i sommeren her også? Ja, ja, det har han. Gått sammen med 3 andre åringshingster i sommer. Ja. Ja. Og reise til og fra har gått bra? Ja. Lesse på, ikke noe problem? Jo, hjem fra beite var et kjempeproblem. Ja. Men nå gikk det bra i dag? Ja, vi øvde i går, og da gikk det så godt i dag. Ja, alt var trenet på. Ja. Men fremover nå, tenker dere da? Vi tenker å fortsette litt intensivt, for det har vi gjort frem til nå. Og fortsette ganske intensivt til at de har det i kroppen. Ja. Flott, da får vi bare ønske lykke til. Takk for det, det trengs. Da står vi her med hesten Sirikit, et modig novivendel. Det er Helene Aunemo fra Fanneren som er i hesten, og det er Lars som er med og trener. Og Helene, begynner med deg da. Kan du si litt om hesten? Ja, hun er etter modig nå, Vivendel, så der er helsøster til Frakast. Så hun har litt å slekte på da? Ja. Og oppført seg fint hele veien? Veldig bra. Grei å lesse på bil og, ja. Og veldig grei å kjøre med. Dere begynte tidlig, eller har dere første nå i høst, eller begynte det i vår? Vi kjørte 3 turer i vår, etter mange, mange turer med tømmekjøring først, for det legger vi vekt på. Ja. Jeg tror vi stømmekjørte 12 ganger, og så 3 turer i vår, og så har vi kjørt 3 turer nå før vi kom her. Og det så vi så jeg bare nå, det gikk jo som en prest. Ja, veldig fin trav. Ja. Ja. Lars, hva tenker du fremover nå? Nei, det er bra å legge ned grunnarbeid. Det er grunntrening, jeg tror det er veldig viktig det. Kjør mye grunntrening før vi begynner å få noe fart i hvert fall. Ja. Nå var det i hvert fall lett å temme, og alt har liksom gått på skinna, så langt. Har dere eget opplegg dere kjører, eller? Nei, ja, det, men vi er jo mye her i dag for å prøve å lære, så til hva de andre gjør. Og, ja. Prøver å lære litt hver dag? Ja, ja, ja. Ja, det er sånn. Jeg har aldri utlært på det her, så det... Nei, men det blir vel å bygge på utover ja. Ja, høsten og vinter. Ja, det blir det som planen. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til med hesten. Takk for det. Da har vi kommet til hest nummer 7, det er Stjernelykke, det er jeg håper etter sjefen og Lykkegunn. Det er Inge Helge Grønli fra Gåsbakken. Hva kan du si om hesten din? Nei, det har gått veldig bra etter Bete. Ja. Så har jeg kjørt, det her var en 5. tur. Ja, etter at jeg hadde vært på beit i sommer. Ja, på 54 år. Ja, du kjørte litt før dere slappet ut. Nei, ja. Bare tømkjørt. Ja. Og det har gått bra med innkjøringen? Ja, det har gått bra. Bra forventning. Ja, og du var ute i banen her nå, det gikk fint, så vi. Ja, det gikk veldig bra. Ja. Så da. Hva er planene fremover nå? Nei, det er bare å fortsette å prøve å kjøre i vinteren og høst. Har dere eget opplegg, eller vil dere prøve å... Nei, det er jo litt etter terreng og sånn, men prøv det nye hos Gjerstad nå. Og bygge på stein for stein? Ja. Ja.
Ja, da får jeg ønske deg lykke til fremover. Ja. Da står vi her med hesten nummer 22, det Vilhelmina, etter Modun Salsnes Vilja. Og dere to eiere begge to, de kan jo presentere dere da, begge to. Vi begynner deg til venstre her. Ja, mitt navn Ingrid Ballau. Og deg til høyre Meier en stort sett. Ja. Og hva kan dere si om hesten deres? Nei, hun veldig snill, flink. Ja. Ja. Og hva har dere begynt? Det var før dere slapp på havn, hadde dere fått kjørt noe med da, eller? Ja, vi kjørte 6 turer med henne før vi slapp på beite. Ja. Så tok vi inn for en uke siden, og så har vi kjørt med henne 5 turer etter vi tok inn. Ikke noe problemer? Hun slo i går, når vi var ute en tur i går, men det var første gangen. Hadde slagrein på da? Da hadde vi slagrein på. Det gikk veldig bra. Ja. Så oppførte oss veldig bra i dag da. Mm. Ja, det så vi ute i banen. Det gikk sånn fint som bare det. Hva planene fremover nå? Med trening? Fortsett å kjøre? Ja. Bygge på, bygge på. Skal dere følge opplegget til Gjerstad, eller? Ja, det. Eller har du eget opplegg? Nei, vi skal prøve å følge opplegget. Ja. Ja, og da målet med hesten å komme til start. Mønstersløpet, første målet nå, ikke det? Ja. Jo da, det skal vi klare. Ja. Nei, da får jeg bare ønske dere lykke til. Mm. Tusen takk. Da står vi her med hest. Nummer 20, det Berre Mi, der jeg hoppet etter dotteruteddy og spikelill. Det Rigmor Hegevik fra Skaun som eier hesten. Rigmor, du oppdretter det? Ja, derfor har du kalt den for Berre Mi. Ja. Så det her ingen andre som får lov til å drive med. Nei, og barnebarna som har dem holdt på med. Ja, ja, høyst bra. Ja. Hva kan du si om hesten din da? Verdens snilleste. Ja. Aldri gjort noe gærlig. Bare snill helt som en nyfødd. Ja, men det tyder på at du har stelt mye med den da. Ja, jeg har mye med den. Ja. Vet ikke om han har gått tur som en hund med den. Ja. Og dere fikk kjørt den her før dere slapp å beite? Ja, 10 ganger. 10 ganger, ja. Og hatt fin beitesesong. Ja, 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 ja. Og nå når du kom inn og så... Ja, tatt han inn for bare en vekka siden. Ja, og kjørt den farten. 5 ganger har jeg kjørt med. Ja, og gikk jo veldig fint i banen nå da. Ja, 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 ja. Gikk i tomma da, var ikke bare snill da da. Nei, men hun går fremover. Ja, jeg så det. For hun Stine begynte å tømkjøre, da sa hun det. Og Mimmi, hun går like fort bortover som hemmet. Ja, det er godt. Som regel skal de ikke gå fort bortover. Nei. Men hun sa det. Her går like fort bortover som han gjør hjemme. Ja, og det gjør han. Hun søker fremover. Ja, det er mye gjort. Ja. Det er ikke stor, men det er ikke størrelsen det. Det er store faren og stor mor. Ja, men... Hun er ikke støgg stor mor, men hun er godt over middels. Ja. Kanskje hun ikke er ferdig, altså. Så, nei, ja, men dette kan bli stor hesten og stor. En liten hest skal ikke være stor, da. Neida, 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 neida. En liten hest skal aldri være stor. Nei, da får jeg ønske deg lykke til. Tusen hjertelig takk. Da har vi kommet til hesten. 23, Rødsli Hydro. Han er et stjernefaks og hydra. Det Per Joar Lyfald fra Skaun. Per Joar, hva kan du si om hesten din? Ja, togene ut som en likt seg i dag, i hvert fall ut på banen der. Ja, det gikk veldig bra. Ja, det gikk kjempemessig. Ja. Sånn i vinter og vår, har du fikk det kjørt med en før du slapp på beite, eller? Nei, altså vi tar på en bessel før jeg satt den på beite, og så startet vi 4. september nå, med tømkjøring. Ja, og så har du fått kjørt noen ganger og kom hit, og det gikk som bare det? Ja. Sånn jeg hadde en god, kunne si en skikkelig god temmer da. Ja. Jeg ville bare hjelpes meg selv. Ja. Så har jeg en Stig som hjelper meg til å kjøre. Stig? Stig Wernberg. Ja, så han... Så har begge hestene, de var, gikk sammen med deres på beite, og så tok jeg begge går da oppå der, så de har vært temt nå. Ja. Og reisa hit på av bilen har gått fint? Ja, kjempefint. Ja. Har du trenet mye på det, eller var det bare naturlig for hesten? Ja, jeg prøvde nå i går en runde, og da andre den her, han gikk jo rett oppå. Ja. Så i morges da, så gikk de rett på. Ja. Og planene fremover? Ja, jeg kommer til å følge det opplegget til start. Ja. Jeg synes det ser veldig fint ut det. Ja. Bygge på og bygge på? Bygge på. Ja. Bare at det er litt mye bakka eller litt tyngre, så vi kjører, kan jeg si, så, så stort tempo. Nei. Du har det ikke så mye flat. Nei. Men nei, jeg må bare... etter hvert så bygger noen krefter, vet du. Klart det. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til videre fremover. Takk for det. Da har vi kommet til Terje Rostad. Du har hoppekriterievinneren i år, da. Og nå stiller du med 2 nye hester på til startprosjektet. Kan du si litt om de 2 hestene? Ja, det var 2 hingster jeg kjøpt på auksjon på Bjerke. Klasseløpshelga. Jeg kjøpte en etter cocktailjet og en etter Dacke Rapid. Har du fått jobba noe med det, mener du? Det er jo ikke så lenge siden. Ja, jeg har tømkjørt da, som var ferdig tømkjørt og satt for en gang den ene. Og nå
I dag så jeg jo satt for begge da. Så den ene jo klar for å kjøre alene. Var den gjort noe særlig med før du fikk dem, eller? Den ene var vel temt litt rå, ja. Kjørt, tømkjørt to ganger og satt for to ganger. Stod til Ari I legget. Den andre var ikke gjort noe med. Du har et eget opplegg du kjører, eller? Ja, jeg har jo... Du bruker på de andre hester? Ja da, du kjører det samme opplegget, ja. Ja, dere bygger på og bygger på? Ja, men da begynner jeg å jogge I banen da, og øke på etter hvert der, så holdt på den første måneden, så kjører jeg kun I banen. Ja, og det har du jo hatt suksess med da. Ja, det har gått bra. Ja, da får jeg ønske deg lykke til, og vi gleder oss å se deg til våren. Ja, tusen takk.